Hei, jeg heter Simon, og jeg 35 år gammel, og jeg en del av ASICS Frontrunner teamet. Det her tips til deg som skal løpe halvmaraton. Jeg har jo selv løpt en del halvmaraton, og mine tips det følgende. Punkt 1, det å starte treningen i god tid. Halvmaraton lenger enn du tror, så legg inn en 2-3 treningsøkter hver uke. Så det viktig at du i alle fall får en lang økt, og den trenger ikke være kjempelang. Men hvis du vanligvis løper 1 mil, så vil jeg kanskje sagt at du løper en 14-16 kilometer, så du har nok grunnlag. Tips nummer 2, varier på hvilken sko du bruker. Dette jo en mengdetreningssko som jeg veldig godt for, og her har du en mye raskere sko. Så velg en sko som passer for deg, og i treningen varier på ulike sko, så unngår du også belastningsskader. Tips nummer 3, sett deg et mål, enten det et tidsmål, eller om det bare å gjennomføre. Det viktigste det at du blid og positiv, og løper sammen med andre, så blir det ekstra gøy. Lykke til på veien til ditt halvmaraton!